Ole Uken, velkommen til en ny mandagsshow. I dag skal jeg ta en utfordring. Og jeg tenkte å ikke sove i senga mi i natt. Jeg skal faktisk sove på sofaen min. Og ja, det er faktisk i går kveld da jeg filmet denne her, så det er natt til mandag. Så jeg skal sove klokka 6 på morgenen for å komme meg på jobb. Så da er det bare for meg å gjøre klar, og så legge meg. Jeg skal fortelle deg en liten ting som er fordelen med sofaen her. At det er en slags sovesofa. Jeg skal vise deg et eksempel her. Jeg tenkte å bare fjerne disse Angry Birds, skal jeg kalle de for bamser eller puter? Er det bare antipynt, jeg? Ja. Jeg bare plasserer den et annet sted, da. Ja. Det er julenissen også. Det var meningen at disse her skal faktisk gå ned. Her må jeg faktisk dra denne sofaen litt lenger fremover. Det er liksom senga mi. Det er nice. Skal vi se. Så. Sånn.
Skal vi se. Ja, folkens. Vi får se hvordan natta blir, egentlig. Jeg litt spent på dette her selv, jeg. Ja vel, det blir mørkt som det blir. Og Preben, det er ikke noe problem med Preben og her i mørken, altså. Det er han faktisk vant til hver natt, egentlig. Det var det greia seg. Vi får se hvordan det blir. Så ønsker jeg en riktig god natt, så ses vi på mandagsmorgenen. The next day. Riktig god morgen. Klokka er 6 da. Ja. Det gikk jo greit. Men jeg synes at det ikke er anbefalt hverandre da. Så hvis vi har god natt søvn, så synes jeg greit at jeg bare sover i mitt eget seng. For det er litt hard å sove på denne sofaen. Spesielt på denne ryggraden på grunn av sofa-ryggen da. Som synes det er litt hard til å lage da. Ja. Det får vel greie seg. Det er morgen, og jeg får vel bare lyde opp her og så bare stelle meg. Så klar for en ny dag. Ja, det gikk tomt for batteri på kameraet mitt, så vi får bare runde her. Så, klar for en ny uke. Tusen takk for at du så på denne videoen. Og, vet du hva? Jeg foretrekker ikke å sove i min egen ting, ja. Vel, tusen takk for at jeg så på denne videoen her. Trykk gjerne like, og abonner hvis du er ny. Så snakkes vi i en annen video. Ha det bra, folkens!